Løsning på oppgaven med speiling om et punkt. Først tegner vi firkanten. Minus 5,1. Det er A. B er minus 2,1. C er minus 1,4. Og D er minus 4,4. Jeg streker den opp, og så må du tenke på hva slags firkant det her er. Det er oppgave B. Ja, litt nøyaktig der, ja. Nå vanligvis så tar man da et viskelær, så visker man bort den linja som man ikke fikk ordentlig til. Skal jeg gjøre det også. Så. Og der ser du at den blir nøyaktig den linjen her oppe også. Den typen firkant som vi har her, det er et parallellogram. Parallellogram. Det er da svaret på oppgave B. Så kan man jo lure på, er alle sidene like lang her? Den her er jo 3 centimeter. Er den her 3? Nei, den er litt lengre enn 3. Så det her er ikke et parallellogram der alle sidene er like lang. Et sånt parallellogram, hvis det hadde vært det da, det blir kalt for en rombe. Men det her er ikke en rombe. Så oppgave C. Merk at punktet E er lik 1,3. Og speil firkanten om punktet E. Speiling, da trekker vi linja gjennom speilingspunktet fra hvert av punktene. Kan gjøre det med alle med en gang. Prøv å være nøyaktig, det er ikke så fryktelig enkelt å være helt nøyaktig. Ser at jeg prøver å trekke de linjene sånn at den blir lang nok. Kan jeg viske vekk det jeg ikke trenger. Den var ikke så drakt. Greit. Så var det å bruke passeren til å finne hvert av punktene. Vi starter med A. Sett passerspissen i speilingspunktet. Og finn lengden til A. Så markerer du det der oppe. Du ser at det har vært litt unøyaktig, så A-merket skal jo egentlig være der. Så er det da B. Nei, du ser. Fryktelig nøyaktig denne linja der. Jeg tror rett og slett vi skal viske litt her. Fordi denne her speilingslinja, den er ganske så skjev. Den synes jeg vi skal ta på nytt. Så vi ser. Prøv å treffe der linjene i koordinatsystemet som ligger under E.
Så. Litt bedre. Og punktet A. Nå merkes A på den der. Nå bommer litt igjen. Det blir kalt for A-merket. Så det da punktet B-merket. Litt bedre enn sted, kanskje. Ikke så veldig mye, synes jeg, men... Da det C-merket. Det skal stå i E. Mål avstand til C. Det gikk bedre. Se her. Se merket. Og til slutt det merket. Ja, de to siste ble litt bedre enn de to første. Hvis vi nå tegner strekene da, så vil vi få et parallelogram som står opp ned i forhold til det første, og som også er spelvendt. Det var da løsningen på den oppgaven. Jeg håper du fikk det til litt mer nøyaktig enn det jeg klarte. Okay.